Ingrid Marius, hvor gratulerer med seier. Fortell litt om kampen. Hvorfor det? Ja, jeg synes det, vi startet veldig bra i første omgang igjen. Og så faller vi litt ned på, og så får vi mål imot. Og så synes jeg i andre omgang igjen, så synes jeg det er veldig ruskete, og vi klarer ikke å holde på ball. Og ja, det er rett og slett ikke godt nok, så der må vi mange hardt opp til semien igjen. Litt om målene. De er vel litt heldige, de målene dere får. Om man var inne eller ikke, det vet jeg ikke, men mål er mål, og det første målet er jo helt vanvittig bra. Der har vi en god sperre, og så setter Rakeland kontant i målet, så det er veldig bra mål. Det var viktig med de to målene, for utover kampen så kommer Rød mer og mer inn i kampen, som du sier. Dere finner ikke helt ut av det. Nei, jeg vet ikke. Det blir kanskje litt statisk, og vi finner ikke helt, vi klarer ikke helt å få det til offensivt, så vi klarer ikke å samhandle. Så det er noe vi må jobbe mot inn mot semien, ja. Den semifinalen som kommer nå, hvem ønsker du deg? Nei, vi tar det vi får. Vi jobber på hjemmekamp, selvfølgelig. Det har blitt en lang sesong. Dere havnet ikke dit dere ønsket. Hva tenker du om årets sesong all over? Ja, jeg tenker vi spilte noen medaljer egentlig helt inn til forrige runde. Da var det faktisk mulighet for det, så spiller vi fortsatt om gull i cupen. Så ja, vi har fortsatt mye å spille for, og ja. Strauss, som sagt, nå styrer dere. Hvordan har den perioden vært hittil? Jo, det har vært veldig bra det. Han har tilført det mye bra, som vi har tatt med oss, og som vi fortsatt skal jobbe med. Men nå har du en del spillere ute, både med skade og ei som sliter, kanskje kommer tilbake, jeg tenker på corner. Har det preget dere? Ja, vi skulle gjerne hatt det på banen, selvfølgelig. Hun har jo en spisskompetanse som vi gjerne skulle hatt. Men nå er det sånn det er, og ja, vi vinner kampen i dag, og det er det viktigste. Så det er veldig bra. Da håper vi dere får en bra motstander neste gang også. Ja.